og i dag det premiere på en ny fotballserie. Ja! Men vi trenger deres hjelp til å finne ut hva den skal hete. Ja. Så skriv i kommentarfeltet hva serien skal hete. Ja, det kan dere gjøre. Så kan dere bli med å bestemme det. Mhm. Ja. Denne serien kommer til å handle mest om Premier League og fotball og en fotballhelg på en måte da. Mm. Vi snakker litt om de forskjellige kampene og måla og sånn. Ja. Og alt mulig som har med Premier League å gjøre. Så la oss starte. Vi kan jo starte med første kampen som var Leicester mot Liverpool. Der ble det en 2-1 seier til Liverpool med mål av Mané og Firmino. Målet til Leicester var alle som prøvde å drible litt, men han i Nacho greide å ta ballen før av Alisson, og så sendte han da inn mot målet da, og da var det Hesal som klarte å sette den i mål. Så det var en liten tabbe av Alisson der. Men det har på en måte ikke noe å si når laget vinner da, så det er ikke så stor keepertabbe som Karius. Nei, det er det ikke. Men alle keepere gjør jo sånne tabber iblant. Så. Mm. Yes. Det er sant. Det var jo den kampen da. Ja. Det er jo flere store kamper. Var det den andre kampen som gikk på TV for oss her i Norge da. Det var jo Chelsea mot Bournemouth. Og det var en veldig spennende kamp. Helt til det var spilt 70 minutter, for da skårte Chelsea med Pedro som satte den i mål. Og Eden Hazard skårte det andre målet helt på slutten da. I 85 minutter, sånn sier. Så Chelsea er et veldig sterkt lag i år, synes jeg. Ja. Det er veldig mange små lag som også har veldig sterke lag i år. Så det kommer til å bli veldig jevnt, synes jeg. Det tror jeg i hvert fall. Ja. Så var det en annen kamp hvor det var mange mål. Brighton mot Fulham. Der ble det faktisk 2-2. Fulham fikk først en straffe. En straffe, ja. Og så bomma de på straffa, og så skåret... Eller keeperen redda den. Kjørle skårte første målet for Fulham, og så skårte Mitrovic for Fulham når det var spilt sånn ca. 60 minutter. Ja, og da ble det 2-0 til Fulham, og Glenn Murray skårte 10 minutter etter det var 2-0, så da ble det 2-1, og så fikk de straffe. Brighton fikk straffe i ca. 84 eller 85 minutter. Ja. Og så skårte Murray på den. Sluttresultatet da, det ble 2-2. Det var den kampen, det var en viktig poeng for begge lagene egentlig. Så kan vi snakke om neste kamp litt da. Det var Crystal Palace mot Southampton, og Southampton vant 2-0. Og første målet var av Danny Ings, som kom fra Liverpool til Southampton. Jeg synes han har gjort det veldig bra i Southampton i år. Ja, det kan ikke bli bra sesong for han, tror jeg. Og det var rett etter pause han skårte, og så fikk Southampton også... Ja, de fikk en straffe i ca. 60 minutter eller noe. Og da bomma Charlie Austin faktisk. Yes. Ja, og Southampton fikk en straffe og kunne gått opp til 2-0 allerede etter 60 minutter. Eller de kunne vinne i 3-0 da. Og så, det greide de dessverre ikke. Charlie Austin greide å bomme på straffa. Men i 90 minutter så skårte Høybjerg, han dansken, på Southampton. Og da ble det 2-0, og det ble sluttresultatet. Det har vært veldig, veldig mange bra kamper denne runda her. Ja, det har det vært. Da har vi tre kamper igjen å snakke om. I hvert fall fra som var på lørdag. Ja, og den andre var Everton mot Huddersfield. Yes. Og der ble sluttresultatet 1-1. Det ble ett poeng til begge lagene der. Ja. Det tror jeg de er veldig fornøyde med. Og det var Huddersfield skårte i 30 minutter, sånn cirka. Og det var av enda danske faktisk. Billing heter han. Veldig mange bra dansker. Han som skårte for Everton var Calvert-Lewin. Han skårte i 35-36 minutter, så det var to mål i 13 minutter, og det ble de eneste målene egentlig i den kampen der. Det ble det. Og så er det neste siste kampen, det var West Ham mot Wolverhampton. Ja, og der vant Wolverhampton 1-0, eller 0-1 da. Og det var i 90. minutt de skårte, og det var Adama Traoré som skårte for Wolverhampton. Så det kunne blitt uavgjort på den kampen der. Ja, det... Det er flaks at de fikk det målet på 90 minutter der. Og det betyr at West Ham har jo hatt en veldig dårlig start på sesongen. De har nå sleppt inn 10 mål, og så har de skårt 2 mål selv. De er nå på siste plass. Ja, med 0 poeng. De har ikke vunnet en eneste kamp enda. Nei. Så var det siste kampen 6:30. Det var City mot Newcastle.
Og der vant City 2-1. Og det ble ett mål kjempetidlig, og det var Raheem Sterling som skårte i 8. minutt. Det er litt overraskende at han klarte å sette et mål. Ja. Han har ikke greid det så veldig ofte. Nei, det har han ikke. Og så målet for Newcastle, det var Jedlin som skårte. Altså høyrebekken, og det er ganske rart egentlig at han ble med opp og skårte. Det var veldig bra gjort av Newcastle. Det var i cirka 25-30 minutter, tror jeg. Ja. Og så lørdagens beste mål, tror jeg, var 2-1-målet til City, ass. Det var Kyle Walker, gamle Tottenham-spiller. Og det var sykt det bra mål. Det var veldig hardt, og keeper hadde ikke sjans. Så det var veldig bra treff av Walker. Det var cirka 5-6 minutter etter pause. Ja, ja. Så det skjedde greit, ikke så mye mer resten, da. Nei, så det var egentlig greit, det. Så da vant City 2-1. Og de har ikke gjort det så bra som, eller startet så bra som de gjorde i fjor. Nei. City har altså vunnet 3 og 1 uavgjort. Så det er Liverpool som topper tabellen. Da har vi kommet til søndagskampene. Yay! Det er altså 3 kamper vi skal snakke om. Ja, den første var 2:30, og det var Cardiff mot Arsenal. Der vant Arsenal 3-2. Ja, det var en sykt veldig spennende kamp. Det var også veldig mye rart som skjedde de første 11 minuttene. Ja. Da var det 2 store keepertabber. Det ble heldigvis ikke noe mål av det for de laga, så... Men det var en sykt bra kamp. Ja. Og det var Mustafi som skårte første målet i den kampen der. 1-0-målet altså. Victor Camarasa skårte for... Cardiff. Ja, for Cardiff, ja. Da ble det 1-1. Og så skårte Aubameyang i 62-3 minutter spilt. Skårte han, og da ble det 2-1. Og så skårte Danny Ward for Cardiff. Da ble det 2-2. I 81. minutt skårte altså Alexandre Lacazette for Arsenal. Yeah. Og det var det siste målet som kom i den kampen der. Og Arsenal vant 3-2. Da spilte Cardiff i blå drakter og Arsenal i røde drakter. Det er jo også 2 andre kamper vi skal snakke om, men de gikk samtidig. Det var Watford mot Tottenham, og det var Burnley mot United. På Burnley United skjedde det veldig mye, faktisk. Ja. Lukaku skårte 2 mål, og United fikk straffe i 69-70 minutter spilt. Mm-hmm. Og det var Pogba som... Prøvde skulle score på straffa, men han klarte ikke å score. Joe Hart redda straffen til Pogba, så det ble ikke noe mer mål i kampen, men det ble delt ut et rødt kort. Det var til Rashford. Ja, som ikke, han skallet på en måte ikke ned, da. Men han tok liksom 20 innat, da. Og det var 2-3 minutter etter straffa. Nå kan jeg være irritert på det, jeg vet ikke. Men ja. Det var det som skjedde i den kampen. Og så er det neste kamp. Watford Tottenham. Der ble det et overraskende resultat. 2-1 til Watford over Tottenham. Tottenham som skårte, og det var et selvmål. Eller det var Watford som skårte for Tottenham. Og det var selvmål av Doucouré. Og det var i 53 minutter. Og etter 69 minutter spilt, så skårte Dini for Watford. Yes. Og da ble det 1-1, og så skårte Cathcart for Watford i 76. minutt. Da ble det altså 2-1 til Watford, og det var egentlig alle målene. Så da er vi egentlig ferdige med første episode av denne fotballserien. Vi håper dere liker serien. Ja. Vi kommer alltid nå på slutten og viser alle målene fra runda. The challenge of Ricardo has come to Mane! In comes the second Liverpool corner, and he's lost it to Iheanacho! Iheanacho, they must score! Exchange with Giroud, Pedro's there! Oh, lovely play, Hazard! Sterling into the box, laid off to him by Kennedy, sees her under the... There from range, Kyle Walker. Lovely pass, and in it! Good save, but the rebound for Murray! Danny Ings! Højbjerg! And Traore! Really good delivery, oh, that's a great delivery as well! يلعبها داخل منطقة وهنا الرأسية مريرة هنا حول منطقة الجزاء. This is what Cardiff do. They play. Смора прострелил. Да чао. Удар. Удар. The back post. Look. Still there for a look. Som har vært. Så ja, tusen takk for at du så på serien.
Da snakkes vi. Gjerne del med dine vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dansimen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av Daserne. Så ha det bra!